God dagen igjen. Her kommer en kort video om vær og om klima. Og for å ta det veldig kort, vær er det som varierer fra dag til dag. Sant? En dag er det varmt, en dag er det kaldt, og plutselig så kommer det noen voldsomme regnbyer, og så er det sol og tørt. Mens klima, det er gjennomsnittsværet, og man regner ofte sant, normal klima over gjennomsnittsværet over 30 år. Så gjennomsnittlig så kan vi si omtrentlig hva temperatur og nedbørsmønster blir en vinter i Drammen, for eksempel. Fordi man har gjennomsnittsdata på det. Vi må ta litt om fysikken rundt dette først. Dette er planeten vår. Dette er energikilden vår. Og strålene fra sola, de treffer planeten vår i en perfekt dose. Det er ganske mye som treffer ekvator. Og så er det mindre som treffer her oppe, sant? For da fordeles solstrålene over større areal. Så langs ekvator så blir det varmt, og når det blir varmt så stiger lufta oppover, og det illustreres her borte, og oppe i atmosfæren så bøyes da disse vindene nordover og sørover, og så synker de ned igjen ved omtrent 30 grader nord og sør, og der får man da stabile høytrykk. Her er det mye luft på en måte. Og fysikkens lover forteller at der det er mye luft, vil da forsøke å fylle inn der det er lite luft. Så man får liksom naturlige vinder fra 30 grader nord og sør og inn mot ekvator. Og dette her, og så dreier det, sant, det må vi tale om. Det dreier mot høyre på nordlige halvkula og mot venstre på sørlige halvkula. Og det skjer fordi planeten vår dreier rundt seg selv en gang per døgn. Den såkalte Coriolis-effekten leder da til at vi får vinder som dreier, og dette er det såkalte passatvindene som Columbus og andre seilere brukte i de good old days. Klimasystemet er også sånn at det blir naturlig høytrykk ved polene, fordi her oppe er det kaldt, og når det er kaldt så synker lufta nedover, og man får stabile høytrykk, og mellom da disse to høytrykkssystemene, så får man et lavtrykksbelte, og det er her da vi i Norge befinner oss. Vi skal komme tilbake til det, men først har vi litt om det vi kaller for klimasoner. Det vi så i sted var at det var mye varme rundt ekvator, som går omtrent sånn. Og det ble varmt, lufta stiger oppover, og når den stiger oppover, så slipper den fuktigheten sin, så det regner veldig mye. Og dermed får man de såkalte regnskogene, med yrende økosystemer, og også de store elvene, Amazonas, Kongofloden, Nilen har sitt utløp her, og så videre. Det er mye fuktighet, og det er varmt. Og tilsvarende, i høytrykksbeltet på ca. 30 grader, så ligger verdens ørkenområder, på nordlige og sørlige halvkula. Oppover så får man mer temperert klimasone, og her er det veldig ofte fint å bo, veldig tett befolket i denne klimasonen. Vi i Norge, vi befinner oss litt mellom det tempererte og den såkalte polare zonen, hvor det er veldig kaldt. Dette er kort om havstrømmene, som i høy grad drives av de naturlige vindene. Det som er viktig for oss er denne golfstrømmen, som dere helt sikkert har hørt om før, og den drives jo da av disse vindene som går mot øst, altså sør-vestavindsbeltet. Og det driver store vannmasser fra Karibien og nordover, så det forflytter på en måte energi, for her er det jo varmt. Og så forflyttes den energien oppover mot oss, som gjør at vi i Norge rett og slett har det varmere enn vi ville hatt det normalt for et land som er 60 og enda lenger nord. I Norge så må vi også ta litt om at det er ganske stor forskjell mellom såkalt kystklima og innlandsklima i Norge, og det henger igjen sammen med det som vi nevnte her. Det er ved havet så er det en stor termos, dette havet, det er ikke så lett å få det til å fryse, og det er heller ikke lett å varme det opp, så ved kysten så har man naturlig sånn at det blir
ikke så varmt om sommeren, sant? Fordi havet har en relativt konstant temperatur, men så blir det heller ikke så forferdelig kaldt om vinteren. Og man får så veldig mye nedbør, fordi utover havet så bringes det naturlig fuktighet inn over land. Og det er også naturlig, sant, at man får store høst- og vinterstormer når det er stor forskjell med den kalde Nordpol-lufta og sør-vestavindsbeltet. Mens i innlandet, for eksempel da, sant, Røros har vi brukt som eksempel, der vil man få det mye kaldere på vinteren, sant, fordi man har ikke det termoslaget i havet. Og så er det mye varmere da om sommeren, sant, landjorda varmes mye fortere opp. Og det er også mye tørrere, mindre nedbør og sånt, rett og slett et annet type klima. Så det er, hva skal vi si, hovedlinjene i klodens vær- og klimasystem, og det som er, sant, de sentrale systemene for Norge. Norge, sant, vi formes av om vindene kommer fra Nordpolen eller om de kommer fra sørvestavindsbeltet, de varme vindene. Og så er det ekstremt viktig at vi har den golfstrømmen. Det preger vær og klima i enormt høy grad i vårt land. Over og ut for denne gang.